Og hjertelig velkommen til en ny episode. En plastflaske er nok til å drive en drill i 30 minutter. Hallo? Kan jeg hjelpe deg med noe?
Takk for at du deltar i undersøkelsen. Vennligst fortell om drømmen din. Hei. Jeg skulle vel ringe dette nummeret hvis jeg hadde sett han fyren foran i drømmen. Hjertelig velkommen til en ny episode av Chilling.